Arbeidstilsynet har et så lavt gebyrtak at store kriminelle aktører kan trosse reglene og påbudene de får, og på tross av gebyrene likevel sitte igjen med store gevinster. I mellomtiden bruker regjeringen heller kreftene på å gå etter innleie og stramme inn for hele næringslivet. Så hvorfor er regjeringen mer opptatt av generelle innstramminger som rammer de seriøse, heller enn å faktisk heve gebyrtaket og sklitakle de useriøse? Statsråd Mjøs Persen. Overtredelsesgebyr er et godt og effektivt virkemiddel, særlig overfor virksomheter som begår gjentatte alvorlige lovbrudd og sosial dumping. Arbeidstilsynet er derfor bedt om å bruke overtredelsesgebyr både mer aktivt og øke gebyrenes størrelse, og det gjør tilsynet nå, og det er tilfreds med. Da overtredelsesgebyr ble vedtatt innført i arbeidsmiljøloven i 2013, så fastsatte Stortinget en øvre grense på 15G. Denne rammen var en avveining av effektivt tilsyn og reaksjonsbruk på den ene siden og hensynet til rettssikkerhet og forutberegnelighet på den andre. 15G utgjør i dag ca. 1,67 millioner kroner, og et betydelig beløp som vil svi for de fleste virksomheter. Arbeidstilsynet har så langt ikke funnet grunnlag for å gi maksgebyr etter loven. Det er derfor vanskelig å se at det er dette som begrenser Arbeidstilsynets reaksjonsbruk i dag. Jeg mener at vi både trenger en mer konsekvent gebyrbruk og at det strammes til, og som jeg også har vist til tidligere, så utelukker jeg dermed heller ikke at gebyrtaket bør heves. Men på nåværende tidspunkt så vil dette i praksis være mer symbolpolitikk enn sklitakling av de useriøse. Og så vil jeg understreke at det naturligvis er svært viktig at overtredelse av regelverket ikke skal lønne seg ved at gevinsten av bruddet blir større enn sanksjonen. Påtalemyndigheten og domstolene er ikke bundet av noe bøtetak, og ved å følge straffesporet så kan i tillegg utbytte av den straffbare handlingen inndras etter straffelovens regler. Arbeidstilsynet bør derfor politianmelde tilfeller hvor virksomhetenes vinning ved overtredelsen overskrider taket på 15G, og departementet har også presisert dette overfor Arbeidstilsynet. Og hvis jeg får lov til slutt, så har jeg jo lyst til å peke på at inngangen til dette spørsmålet antyder at ikke det er mulig å ha to tanker i hodet på en gang, og det kan jeg da presisere at det har jeg. Stokkebø. Vi er enige om at Arbeidstilsynet skal bruke overtredelsesgebyr mer aktivt og øke gebyrenes størrelse. Vi er også enige om at grove brudd må politianmeldes. Men nå snakker vi jo også om situasjoner der de kriminelles gevinst helt konkret overstiger det gebyret Arbeidstilsynet har lov å gi. La oss ta et konkret eksempel fra virkeligheten. Et innleieselskap underbetalte arbeiderne, og på det sparte de 3,2 millioner, om lag det dobbelte av Arbeidstilsynets gebyrtak. Og Arbeidstilsynet selv ønsket å gi et høyere gebyr, men fikk ikke lov. Og dermed satt bedriften igjen med et solid overskudd av den kriminelle virksomheten, fordi gebyrtaket er så lavt at det ikke dekker den ulovlige profitten. Dette skjer i dag, statsråd, så jeg prøver igjen. Ser statsråden problemet med dagens lave gebyrtak, som lar det lønne seg å være kriminell, og vil hun bidra til å få det økt? Ja eller nei? Presidenten minner om at talen skal rettes til presidenten og ikke til statsråden. Statsråd Mjøs Persen. Som jeg akkurat har gjort rede for, så er jeg også opptatt av at gebyrenes størrelse også skal være tilpasset det lovbruddet er, og at ikke det skal lønne seg. Så der er nok representanten og undertegnet er helt enig, og som jeg også har gjort rede for, så er det viktig for meg å sørge for at Arbeidstilsynet følger opp den for så vidt marsjordren har fått fra denne regjeringen. Og så er det jo til det eksempelet som trekkes frem her med innleie fra et bemanningsbyrå, nettopp kanskje viktig da å understreke hvor viktig det er at vi har to tanker i hodet på en gang, og også strammer inn muligheten for innleie, fordi at direkte faste ansettelser i produksjonsbedriften faktisk kunne vært med på å sørge for at disse arbeiderne ikke ble underbetalt, slik representanten peker på. Stokkebø. Jeg hører at statsråden følger med på situasjonen, men her er det så åpenbart en systemsvikt som de kriminelle profiterer på. Regjeringen har det veldig travelt med generelle innstramninger i innleie som rammer de seriøse. Men det vil jo ikke hjelpe på disse konkrete tilfellene jeg trekker frem, da du har kriminelle aktører
som uavhengig av hva regler vi her inne lager, vil bryte de. Og når de da i tillegg kan tjene store penger, og Arbeidstilsynet ikke har verktøyene til å sanksjonere og bøtelegge, så hjelper det ingenting. Så derfor spør jeg igjen, hvordan kan regjeringen med åpne øyne sitte og forsvare at vi i dag opprettholder et så lavt gebyrtak at kriminelle aktører kan tjene store penger og fortsatt slippe unna? Statsråd Mjøs Persen. Jeg har jo lyst til å reflektere litt over at denne regjeringen, som da både har i tildelelsesbrevet pekt særskilt på at man både skal øke omfanget av tilsyn og øke gebyrbruken, i motsetning til den forrige regjeringen, blir møtt med en slik påstand. Fordi jeg mener at vi både trenger mer en konsekvent gebyrbruk, og at det strammes til. Og slik sett så er det jo da dette bøtetaket jeg synes det bærer litt preg av å være symbolpolitikk, og i straffesporet så er det ikke noe sånt bøtetak knyttet til dette. Men jeg har ikke lukket for at vi skal la være å øke dette. Tvert imot så kan det være god grunn til å se på det, men foreløpig så er jeg tilfreds med at Arbeidstilsynet har fulgt opp det som vi har gitt i melding om, og det er bra.